Norwegian Combats egne kamper hvor vi løpet av høsten skal vise deg de fremste norske fighterne innen alle typer kampsport. Dette en oppvisningskamp i jiu-jitsu. Vi inne i duo, og vi ser med rød belter Lasse Bråten til venstre bilde. Og Jan-Erik Karlsen. Dette altså en kampform der man går etter gitte angrep, og hvor det handler om å ha den beste forsvarsoppstillingen. Vi har faktisk fire kategorier og fem forskjellige forsvarsstillinger i hver kategori. Det altså da mattedommeren som bestemmer hvilken kategori som brukes. Han styrer rekkefølgen helt vilkårlig. Hvordan det dommerne dømmer her? Hva kan vi si om det? Dommeren ser hovedsakelig på hurtighet og dynamikk i tekningene. Realisme, så at den ene partner ikke hopper med eller plasserer seg i en posisjon som egentlig feil i forhold til en teknikk. Kontrolle, så man ikke skader ved andre. Og ja, på en måte selvfølgelig også hele inntrykk at det må se bra ut. Her ser vi Mikael Tolstrup til høyre i bildet, og lagkamerat kan vel si Robin Monsen. De nå i den første kategorien, og det angrep med hånda, hvor man tar tak i drakten eller kroppsdelet, og da må man forsvare seg best mulig. Nå den andre kategori, da det få tak rundt forskjellige kroppsdeler, kroppen med arme eller uten, eller rundt halsen og nakken. Ja, der for eksempel. Og da det også å forsvare seg best mulig. Hva kan vi si om opptredene til de unge herrene Monsen og Tolstrup så langt? Det noe å ta tak i fra en dommersynspunkt? Altså, man kan si rett og slett de to de beste som finnes i Norge akkurat nå. De veldig dynamisk, har rene teknikker, og i forhold til alderen sin, de jo fremdeles ganske unge, har de relativt avanserte teknikker. Her ser vi da seniorlaget på en måte som har trent dette i mange år, og man kan se litt mer dynamisk og gjerne litt mer avanserte teknikker, høyere kast, kjappere. Ja, der for eksempel en fantastisk Tani Otoshi. Man kan se en forskjell mellom de to kategorier, og det vanligvis at de gutter og de seniorene her konkurrerer ikke i samme klasse. Nei, det kan vi også ta med oss, at dette også en oppvisningskamp. Får de også sine poengsummer, 20 poeng får de for den opptreden der. Ja, poeng gis da fra 0 egentlig frem til 10. Det veldig sjelden å komme seg under 5, da må man virkelig være relativt dårlig. Og opp til 10, og det også veldig sjelden, fordi da bør alt være perfekt. Så å ligge mellom 6 og 8 en god prestasjon her. Ser vi altså at mattedommer helt vilkårlig går ut og bestemmer rekkefølgene på de gitte angrepsmønsterne, og man må da reagere lynkjapt med å komme med sin forsvarsteknikk. Det helt riktig, og det også en av de største feilfaktorer man har, at man bommer på angrep. Og det da fra hver dommer minst et poengtrekk, og da egentlig nesten sånn at kampen avgjort. Fordi i de enkelte kategorier, altså herre eller junior, så nivået ganske tett på hverandre. Man vinner vanligvis med 1 eller 2 poeng, og hvis man da ligger under med 3 poeng allerede, så egentlig helt umulig å vinne. Og det stor press selvfølgelig for unge gutter, akkurat det samme for gamle seniorene, og tåle å reagere lynkjapt på den gitte angrep. Du kan kanskje si litt om de forskjellige kategoriene det konkurreres i også. Vi var inne i grep, og det var altså holding, og man går altså her mot det som et våpen. Ja, den tredje kategorien slag og spark, som vi hadde akkurat nå, og det vi ser her da den fjerde og siste og mest vanskelige kategori, det nemlig med våpen, og der kan man velge om det kniv eller stikk. Så da det også at man må være litt kjappere enn for eksempel med grepsangrep for å bevege seg og forsvare seg og ikke komme med noen kroppsdel inn til de forskjellige våpene, fordi også dette blir da poengtrekk. Det altså Robin Monsen til høyre bilde, og Mikael Tolstrup i ferd med å gjøre seg ferdig. Hva kan vi si om innsatsen deres så langt?
Altså innsatsen var kjempebra. De fikk bestandig femmer og sekser, og det i den alderskategorien helt ok, mens de to guttene vi ser her nå får sekseren imellom også, og syver. Og da er det egentlig bare sånn ett poeng forskjell mellom de erfarne gamle toppidrettsutøvere og de unge morgendagsutøverne. Ser vi altså Lasse Bråten til høyre bilde mot Jan Erik Karlsen. Mens dommeren går inn og bestemmer hva han har lyst til å se. Ja, man viser veldig fin en kontroll på slutten. De står og viser helt at de har fullstendig kontroll. Så venter vi på siste dommeravgjørelsen. Og da får de faktisk en 8 fra han ene dommeren, og da er det egentlig ganske tydelig. Jeg tror vinner her, ja. Rødt lag har både poeng og alder på sin side i denne oppvisningskampen altså. Jiu-jitsu, fighting og lettkontaktklassen. Vi ser her Anna Knudsen med rødt belte og møter Margarete Aase. Blått belte. Begge to for øvrig tidligere juniorverdensmestere og også landslagsutøvere. Hva kan vi forvente oss her? Det blir en svært spennende kamp. Det er vektklasseforskjell akkurat her. Pluss at Aase gikk opp i seniorklassen nå. Begge to veldig erfaren, begynte stående, slag og spark, fikk treff begge veier. Nå er det oi, og da har det vært en kast, det er den andre delen man må være god på. Og da er det selvfølgelig en stor fordel for Aase, fordi hun har vekten på sin side. Og da går de rett over til bakkekamp, og her er også Aase med stor vekt- og styrkeforskjell som kan være avgjørende for den delen. Og hun jobber til en armbar, ser jeg. Så altså Anna Knudsen med rødt belte får kjørt seg av en fysisk overlegen motstander, får vel si er et par vektklasser over. Dette er en oppvisningskamp, så man tilhører egentlig to forskjellige klasser. De to tidligere klubben inne fra Kristiansand, Knudsen altså i rødt belte og Margarete Aase med blå belte. Og Arben, som du nevnte, den ga faktisk Aase en klar seier på Ippon. Hun lå veldig godt an fra før. Og vinner altså rett og slett på teknisk overlegenhet. Dommerne går inn og stopper det hele seier til Margarete Aase i denne kampen over Anna Knudsen altså, fra Kristiansand. Og det var det vi hadde på menyen i dag. Vi ses igjen om en uke her på Viasat Sport, og da med enda flere godbiter fra norsk kampsport. Programmet presenteres av de norske kampidrettsforbundene og Extreme Sport.